Tore hadde en ren ringetone der. Du klarer det? Få høre ringetonen. Jeg tar en tørting, ja, bare så folk kan klippe den ut og lime den inn. Ja. Det kiler sånn i tunga når jeg gjør det. Hvor gammel er du? Jeg kan se, jeg kan se. Nei, du må klare å gjennomføre det fra start. Sånn at det blir en helt ren tone i foran og bak. Nei, det klarer ikke. Altså, det, vet du hva jeg liker å si til lytterne da? Prøv det selv. Ikke sant? Prøv, se hvor lett det er. Prøv å se hvor lett det er.